Ja. Det jo flere som har kommet så vidt inn på vårt tema allerede. Så jeg tror da at jeg vil gi ordet direkte til debattantene, slik at de kan få si hva de mener om både markedet på den ene siden og nytteverdien på den andre. Nei, Nytte. Nytte. Jeg hører ingenting, jeg bare smiler, jeg vet ikke hva du sa. Jeg sa jeg skulle bare gi ordet til deg, så du kunne si noe. Til meg, jeg trodde det var det. Fint. Til deg. Ja. Til meg, ja. Takk for det. Skal vi se, jeg var så veldig ivrig i sted, men nå stoppet det helt opp. Nå skal vi se, jeg har skrevet veldig mye. Men det første jeg tenkte på, det vel det at, at vi kommer rett fra Nationaltheatret. Ja. Mer eller mindre har laget da en, for oss en gigaforestilling med 7 skuespillere. I nasjonalsammenheng jo det så lite. Særlig for barn da, fordi der det ofte på hovedscenen man lager scenekunst. Nå snakker jeg om scenekunst ja, for barn i utgangspunktet. Jeg bare si en ting først, og bare vinkle litt inn på det som ble sagt tidligere. Og jeg tenker, jeg veldig lav, eller det bare jeg som hører meg dårlig? Går det bra? Jeg tenker det at når vi lager scenekunst, så det er en måte å leve på. Vi kan ikke gjøre det hvis ikke vi synes at det interessant. Og så det tematikken som sier noe om publikum. Og de siste årene har vi vært, eller jeg, har vært veldig opptatt av barndom. Jeg synes at det interessant med barndom. Og hvordan barn har det, både fordi de har barn og fordi de har en barndom. Så derfor har vi laget scenekunst for barn og unge, ungdom. Så det må alltid være utgangspunktet. Og da sier det seg selv at da det ikke de kommersielle interessene som står i forsetet. Men så tenker jeg da, nå har jeg da både vært på institusjonen, den store nasjonal, jeg har vært på Teater Ibsen, som litt mindre, og så har jeg vært mye rundt i skolen og spilt, og i det hele tatt. Så tenker jeg det at i forhold til det kommersielle aspektet, så synes jeg det helt opplagt, ja. Og så scenekunst for institusjonene spilles på hovedscenene, stort sett, gjerne med litt sang og musikk, og så det ganske gøy og morsomt. Og det første vi møter når vi kommer på Nasjonal, altså all ære til Hanne Tømta, for hun vil, det tror jeg hun vil gjøre noe med scenekunstsituasjonen for barn og unge, det tror jeg. Men der man nesten frenetisk eller manisk opptatt av økonomi. I alle ledd. Helt fra sitteplasser, vi vil gjerne lage noe på malersalen, den synes vi høres ordentlig ut. Det tette forhold til barna, og det en sal hvor vi føler oss komfortabelt i, en liten black box. Men det var jo ikke aktuelt, fordi at det kunne man ikke tjene penger på. Så det i alle ledd så det økonomi som styrer, mitt inntrykk, for å være litt, ikke være så snill da. Nå tenker du på institusjonsteaterne. Nå tenker jeg på institusjonen. Så det, ja, de driver med, mener du, med scenekunst for barn, veldig mye av økonomiske årsaker. Det i hvert fall til stede hele tiden. Selv om man selvfølgelig vil lage noe som bra. Det vil man jo, det klart. Men det skal jo trekke hordene inn. Må jo ta opp arven etter Kardemommeby. Men spørsmålet her var vel på en måte litt om de frie gruppene, for eksempel. Ja, det kommer nå. På grunn av, ja, nå kommer det. Flott. For da det sånn, ikke sant, tenker jeg i mitt hode, jeg sånn visuell, så ser jeg for meg en sånn linje som det her, og så det hovedscenen med kjøka fullt med musikk og morsomt, og så det da i skolesekken, så er det de forestillingene her, de bitte små, og begge deler synes jeg opplever jeg som det er så full av konvensjoner, og jeg blir helt svett når jeg skal lage enten for skolesekken eller da nå på institusjonene. Det ikke noe, det er konvensjoner på hver sin måte, og de holdt i rammer på begge sider, så vi trenger da et nytt rom, gjerne flere nye rom, men vi må kunne lage, de store teaterne og de mellomstore institusjonene må kunne lage scenekunst for barn og unge på småscenene. Hvorfor skjer ikke det?
Du, det skjer mer, selvfølgelig i distriktene så skjer det noe annet. Det helt riktig, så jeg forstår det der. Nå tenkte jeg at jeg skulle gi ordet til Karl Morten også, så han skal få sagt kom poenget igjennom. Men altså, jeg helt enig med deg, og jeg mener, innimellom så gjør jo faktisk også institusjonsteaterne det, men det kan gå 10 år mellom hver gang. Nå, det, store, ja. Nå tenker jeg på nasjonal og det norske. Karl Morten? Ja, jeg skal ikke, jeg ikke tenkte å bruke så veldig mye tid på å diskutere akkurat den siden av saken. Prøve å være litt mer allmenn. Og nå har det seg sånn at jeg personlig har altså da blitt... på grunn av forskjellige forhold blitt faglig opptatt av teater for barn og ungdom. Det har med at jeg har vært ute og arbeidet på en gammel institusjon for barn og ungdom. Tysklands største institusjon, eller DDRs største institusjon. Og i det møtet så fikk jeg anledning til å reflektere litt over mange av de problemstillingene som har vært oppe i dag. Nå har vi jo en tendens i Norge til å holde oss, vi er jo Branns fødeland, så vi er liksom enten eller, enten så har vi kunst, eller så har vi ikke kunst, eller vi har kunst, eller vi har dannelse. Men å tenke dialektisk er ikke alltid nordmenns aller beste egenskap. Men marked og nytte, marked eller nytte er her et tema. Og marked, for meg betyr det som her blir kalt for fritt, altså det teatret hvor man må oppsøke for å hente, for å få oppleve sin kunst, som betaler billett og så gå. Da kan man stille spørsmålet, hvilke former for sin kunst etterspør dette markedet? Og så har vi altså da på en annen side kanskje den kulturelle skolesekken som ikke er et marked i den forstand. Men det som er klart for meg, det er at i alle de land som har utviklet en seriøst barne- og ungdomsteater, så har skolene vært ekstremt viktige for distribusjonen. Altså det er bestemte typer forestillinger som ikke etterspørres av markedet. Jeg skal ta et eksempel. Per Lysander og Susanne Ostens stykke Medeas barn var i sin tid en ganske skjellsettende forestilling på Unga Klara. Og å prøve å spille Medeas barn med det som utgangspunkt at her skal dørene rennes ned, det er relativt illusorisk. Foreldrene ønsker rett og slett ikke ta med seg barna sine for å se på et skilsmissedrama. I hvert fall så er det veldig vanskelig. For meg har den kulturelle skolesekken vært en arena som har gitt muligheter for å lage scenekunst som jeg ellers ikke ville kunne ha gjort. Der vil jeg stoppe. Altså forestillinger som ikke etterspørres av et marked, men som har en verdi, og som har en verdi når det gjelder barns virkelighet, for eksempel, som også ble nevnt her, og som har og som i gode stunder også har vært viktig kunstneriske resultat for det teatret som jeg har ledet. Der sier du jo indirekte, støtter du jo opp om det alle sier i sted, nemlig at det er noe man skal lage for det man har lyst eller føler trang til å lage. Helt enig med han, du som teatersjef, han som dramatiker og så videre. Hva sier du til det, Nina? Ja, takk og amen, sier jeg da. Men jeg tenker at når du sier marked, hva tenker du da? Altså, da tenker jeg på det åpne, såkalte frie marked, altså billettfinansiert teater. Ja, jeg skjønner, men hva litt ser du for deg av publikums... Tenker du hovedscene? Tenker du nei, altså det kan jo være amfiscenen nå. For eksempel på Nasjonalteatret eller scenen 2 på det norske, sånn som nå nettopp var en premiere der på torsdag på det norske teatrets scenen 2. Og det er klart at det er et annet trøkk på billettomsetningen der enn det teatret som er laget for besteforeldre.
Men når det ble snakk om marked her, så fikk jo jeg kanskje inntrykk av at noe man tenkte på var at en del grupper valgte å lage teater for barn, når de kanskje egentlig hadde mer lyst til å lage noe helt annet, men fordi at teater for barn er det mulig å få omsetning for på en helt annen måte. Ja, en del voksenteater spilles 3 ganger eller 5 på Black Box, like mye på Avantgarden eller Bit, men så er det slutt, ikke sant? Mm. Og det finns selvfølgelig noen det finns noen ganske grelle eksempler på det du sier der. Jeg tror man skal være enig i at det finns en del som reiser rundt og spiller blant annet en del kjente titler fra eventyrverden og sånn, og som er ganske sammenrasket rent sånn faglig sett, men jeg tror ikke dette et veldig utbredt fenomen. Det mulig at den kulturelle skolesekken i noen grad har ført til dette, men for oss så har den kulturelle skolesekken vært en arena, og vi har brukt både arenan for de store oppsetningene, hvor vi reiser rundt med hele scenebyggverk og amfi og hele spektaklet, til de mindre skole, klasserom eller gymnastikksalorienterte. Sånn at spørsmålet om skolesekken er også litt hvor i landet er du? Det er klart, det spiller nok en ganske stor rolle, for du har jo inntrykk av at skolesekken er veldig lite aktiv her i Oslo, for eksempel. Ja, men jeg tenker da, det spørsmålet mitt ledende spørsmål var da selvfølgelig at når du sier marked, så tenker du kanskje på et stort publikum. Mens jeg tror at, altså jeg har greit med det hos barn, kanskje ikke det hadde blitt rent ned på teaterne, men det hadde kommet folk. Ja, ikke så veldig mange. Det vet man jo ikke, for det skjer jo ikke. Vi vet jo ikke. Jo, men vi har jo prøvd dette med en personlig erfaring. Ja, vi fikk ikke publikum. Ja, men vi vet jo ikke om det hadde skjedd her i Oslo. Nei, det er sikkert vært bedre. Og jeg tror, som Ida Louis Larsen sier, de forestillingene som spiller da 5 ganger på Black Box, de er jo ikke mindre viktige enn de som spiller 30 ganger på hovedscenen på Det Norske. Og ikke minst i forhold til miljøet og i forhold til impulser og hvordan man utvikler seg og de barna som kanskje har en skjellsettende opplevelse. Så jeg mener at det er mye redsel, kommersiell angst for å mislykkes som gjør at man ikke gjør det. Hvorfor blir ikke da Malersalen for eksempel eller scene 3 på Det Norske satt av, la oss si, 2 år? Nå spiller vi alle forestillingene som er bra fra Den kulturelle skolesekken. Nå er de der, og så forhåpentligvis så kommer det noen og anmelder det, kanskje i hvert fall noen fra scenekunst.no. Altså, det blir jo ikke gjort. Så nei, altså, jeg kan ikke svare for Hanne Tømtas repertoar, men, altså, men jeg kan si så mye har jeg jobbet i større institusjoner, og det er naturligvis at de store institusjonene har et iboende på en måte krav til at vi skal ha et stort publikum. Ikke fordi at man blir målt veldig nøye på det, men fordi at det er faktisk en på en måte garanti for hele teaterpolitikken i Norge, det er at det finns en stor backing for at vi har scenekunst i det hele tatt. Så at vi er avhengig av et samspill mellom de små og de større produksjonene, tror jeg. Mm. Og det gjelder både innen de egne hus og i forholdet mellom de såkalte frie grupperne og institusjonsteatrene i forskjellige former. Men det er jo klart at institusjonsteatrene er jo på en måte, de har jo ikke lov til å gå med underskudd, for eksempel, ikke sant? De skal jo klare å tjene nok penger til å gå i balanse. Ja, men det er jo ikke noen forklaring på hvorfor man ikke har barnteater på de små scenene. Jeg så på et årsregnskap på Nationalteatret for noen år siden. Jeg tror at Reisen til julestjernen var en av de forestillingene de hadde tjent aller mest på det året. Mm. Ikke sant? Og det er ikke noe galt i det i og for seg, men jeg ville for eksempel i situasjonsteatrene spilt for barn hvis de ikke på en måte hadde fått pålegg av det gjennom kulturdepartementet, hvor det står liksom i retningslinjene at man skal spille for barn. Jeg tror noen ville gjort det, jeg vet ikke om alle ville gjort det, men altså, i dag er det sånn at noen velger å skape kunstnerisk teater innenfor dette feltet, og noen gjør det ikke. Og det er helt rimelig å kritisere Nationaltheatret for å ha neglisjert altså barnteater på den måten som handler om barns virkelighet, barns og så videre, det som tyskerne kaller Auseinandersetzung, altså bearbeidelse av livserfaring, og på mindre scener. Det er selvfølgelig fullt ut mulig,
Og man kan også diskutere hvorvidt det var lykkelig i Norge, at vi rent teaterpolitisk i Norge valgte å ikke lage en egen institusjon for barn og unge. At det kanskje hadde ført til noen ting. I dag tror jeg det for sent å gjøre akkurat det i Oslo. Tror du det? Det ikke jeg sikker på. Jeg tror det. Nei, men det kan, altså, det i hvert fall et tema man kunne diskutere. Ja. Bare en liten ja. Kommentar til det du sier om samspill mellom små og store forestillinger, både fra de frigruppene og institusjonene. Men da det altså min påstand at det ikke noe, det ikke noe friksjon her. Altså det de store forestillingene, så det de bittesmå, og så det ikke noe, ikke noe osmose. Så det ikke noe... Men jeg synes du beskriver situasjonen veldig utifra Oslo, og det synes jeg, og det forstår jeg. Nei, jeg sier det også, det selvfølgelig, jeg tror det bedre på, i distriktene, det tror jeg. Men da problematikken i forhold til synlighet, ikke sant? At det ikke synlig, og det ikke noen anmeldelser, og jeg tror det var mye lettere på en måte for oss å lage noe på Teater Ibsen som mindre, for at det mer nærhet, ikke sant? Mm. Så det klart, men jeg kan jo snakke utifra min erfaring, og jeg har reist mye rundt i Norge også, men det et problem at Norges største scener lager så mye kommersielt som like gjerne kunne vært satt opp på det januar, altså det jo en gammel problematikk. Det jo et problem, med all ære til distriktene, som jeg synes gjør veldig mye, mye bedre enn... Men altså, mitt poeng ikke å krangle med Hanne Tømte eller si at de lager for dårlige ting, men vi savner de mellomstore forestillingene, og hvor skal de være? Mer gjerne i distriktene, men de burde ha en scene å spille på Oslo. Ja, men noe kan institusjonen gjøre noe med selv, og bør oppfordres til å gjøre. Når det gjelder akkurat kritikken og det manglende ordskiftet, så jeg redd for at, at det en håpløst å vente på pressen. De har lagt seg på en kommersialisme som, ja, som får teatrenes barneprogramforestillinger til å være ja, virkelig antikommersielt, for å si det på den måten. Kan bare en bitte liten replikk til slutt, Elisabeth, og unnskyld også. Fordi at da, det var jo absolutt ikke meningen å sitte og være, eller stå og bare være sint på Hanne Tømta, for jeg begynte med den der aksen, så jeg like mye sint på norsk scenekunstbruk, altså. Fordi at de gir, altså jeg kan ikke si, men det instrumentelt i sin snevere i forhold til hvilke forestillinger som får spille. Det lett, de har i sine kriterier, det skal være lett å turnere. Og da det veldig bra at Camilla Vanebo i Oppland kjører sirkus i Køer, blant annet. Og det de få fylkene hvor det går an å turnere større ting. Så det en oppfordring da. Og det som jo synd er at for eksempel Black Box ikke stiller en scene til disposisjon. Da vil jeg gjerne åpne for salen til å følge på den debatten. Og Ådne Sekkelsten i Norsk Scenekunstbruk har allerede skrevet seg. Men det er sant. Jeg bare si, Nina, at vi har ikke formalbegrensning faktisk, men det klart en økonomi og en logistikk som viktig. Sirkus Cirkør i vår refusjonsordning. Jo, Strømgren har vært det, sånn at det er også mulig, men det klart... Ikke så mye da. Nei, det ikke det, men det har med at, at vi skal nå mange, og, men vi legger ikke, scenekunstbruket legger ikke noe begrensning på formatet. Replikk fra Kjetil Hustad i Sør-Trøndelag. Ja, Kjetil Hustad, jeg jobber i Sør-Trøndelag fylkeskommune. Jeg bare gjør meg en litt sånn refleksjon i forhold til det med marked og så videre. I forhold til det, den bestillingen som kom på hjemmebane. Altså, jeg jo far til tre barn. Har vært far i over 20 år. Jeg har ikke fått en eneste bestilling på hjemmebane i forhold til det å bli dratt ut på scenekunst. Fordi at scenekunstfeltet har vært helt fraværende i forhold til mine barn og deres barns oppvekst i forhold til hva som aktuelt for dem å gå på. Der jo film og bøker og alt annet på en helt annen måte til stede. Slik at det et eller annet med programmeringen og hva man måtte gjør for barn og unge, sånn at det blir attraktivt for dem å ville komme med bestilling. Det ikke noe problem for min sønn på 12 år å komme og lure meg ut til å bruke 300 kroner på en forestilling, hvis han vil. Men jeg gjør det ikke hvis ikke han vil. Og det et eller annet her som jeg tror det et stort felt å jobbe med. Og det går litt på at vi kanskje ikke skal tenke så veldig voksent i forhold til tematikk og så videre. Det er mye annet som den oppvoksende generasjonen opptatt av. Så jeg har bare lyst til å ta det innspillet.
Altså det, det er jo stor forskjell her på de aller yngste og de litt eldre ungdommene da. Også når det gjelder dette vi snakket om. Så de, vi blir jo litt firkantet når vi, når vi skal omtale disse tingene alle sammen. Karl Morten, du er en erfaren mann og har vært kunstnerisk leder i mange år. Jeg tenker om marked og nytteverdi i to henseende. Det ene dreier seg om penger, men bestillingen i skolesekken blant annet er jo dannelse. Ikke sant? Bestillingen der er dannelse, slik at det er to hindre for at unge mennesker, barn inkludert, får oppleve en kunst uavhengig av de bestillingene. Det er at kunstneriske ledere, inkludert de som programmerer i skolesekken, er langt mer dristig i de arbeidene de utvikler og ikke skjeler til marked og nytteverdi. Jeg skulle ønske at denne debatten ble litt spissere, fordi Ida Lo, som har fulgt dette lenge, påpeker jo blant annet at kravet til egeninntekt, kravet til inntjening står i veien for å lage produksjoner som er relevante for unge mennesker. Det er det dere må diskutere, og kanskje skolesekken også, og dens formål, blant annet, som må være at det skal være relevant i forhold til læringsdimensjonen i læren, også står i veien for. Der ligger det en nytteverdi. Så både marked og nytteverdi er effektive hindre for at vi får opp en type kunst for unge mennesker som gjør at den pappaen, at ungene i den flokken sier at nå vil vi gå på teatret. Ja, nå er det vel sånn at, at denne dikotomien din mellom dannelse og kunst i seg selv kan diskuteres. Det er det ene. Det andre er at ja, det finnes en didaktisk og pedagogisk målsetning for den kulturelle skolesekken. Men det finnes også en målsetning om å distribuere kunst. Altså skolen er både en læringsarena og en sosialiseringsarena og et sted der mennesker tilbringer tid og sånn, en slags arbeidsplass. Så det er feil å fremstille det som foregår i den kulturelle skolesekken som utelukkende didaktisk virksomhet. Og det er også vår forpliktelse som teaterkunstnere å utnytte det kunstpotensial som denne ordningen har medført. Og jeg mener at det ikke finnes noe eksempel på at man har kunnet greie å lage en viktig, stor og betydningsfullt barne- og ungdomsteater ute i verden uten at skolen har vært sentrale. De har ikke samme ordning som oss, men de er vesentlige for å ha publikum i det hele tatt. Da har vi en replikk fra salen. Ja, jeg heter Ine Therese Berg, og jeg sitter blant annet i styret i Scenekunstfylket. Det jeg har lyst til å si er at jeg synes at mye av det som blir sagt her er symptomer på at den kulturelle skolesekken fortsatt er ganske ung, og var jo et nytt tiltak som hadde et eksplosivt marked for scenekunst produsert for barn og unge. Det var en slags revolusjon, kan man jo si. Og jeg synes at veldig mye av det som blir sagt tyder på at det rett og slett ikke er nok kapasitet til å lage bra nok forestillinger. Og at etterspørselen kanskje er for stor. Og derfor synes jeg det er veldig bra at for eksempel man begynner å åpne opp, sånn som scenekunstbruket gjør, for å ta inn forestilling fra utlandet, og også at institusjonene begynner å interessere seg for å produsere for skolesekken. Selvfølgelig så vil jeg ikke si at det er at ingenting bra blir laget, for det mener jeg ikke. Vi har sett veldig mange bra forestillinger for barn og unge, men jeg tror vi fortsatt har et stykke på vei i forhold til kvalitet. Nå ville Nina gjerne ha en replikk. Jeg tror det handler om noe veldig grunnleggende forskjell som kanskje ikke går an å gjøre noe med da, som jeg har vel kanskje opplevd mest i møte med institusjonen, og det handler om, nå husker jeg ikke ordet hva du sa, men vår forpliktelse som kunstleverandører eller et eller annet sånt, og så blandet du inn ordet pedagogikk og dannelse. Jeg har ikke sagt at vi har en sånn. Det var, skolen hadde det. Skolen, ja, men du sa vår forpliktelse som kunstnere for å leverandører til skolen. Ja, misforstod jeg deg da? Ja, jeg tror det, for jeg mener at å fylle det med den arenaen med kunstnerisk innhold, det var det jeg prøvde å si. Og ikke se dette som et fullstendig status. Men hva mener du er utgangspunktet som for kunstnerne? Ja, det er jo det som har vært forsøkt satt ord på her da, men det er jo, og dette er jo et veldig svært og teoretisk spørsmål, men la oss nå snakke om
om en kunstnerisk bearbeidelse av disse menneskenes liv da. Altså det som ble snakket om tidligere i dag, og som gjennom de kunstneriske virkemidlene tar for seg det liv som publikum på en måte lever. Og det springer ut av kunstneren. Ja. Og kunstnerens behov, selvfølgelig. Vi har to innlegg fra salen. Jeg ber dere om å være kort, fordi vi må sette strek før vi skal videre i programmet. Ja, jeg tror at både den kulturelle skolesekken og institusjonene har masse flotte utviklingspotensiale. Og jeg tror at scenekunst for barn har et virkelig behov også for et fast scenekunsthus for barn, som kan ta imot programmerende, altså være et programmerende scenekunsthus. Sånn at kunstnere kan jobbe med scenekunst for barn, som kan vises flere ganger på rad, og at man gjennom det også kan jobbe mye mer stort, scenografisk, lysmessig, og så videre. For det er en begrensning som ligger i den kulturelle skolesekken. Og jeg tror at for å kunne utvikle scenekunst, så er dette her kjempeviktig også, i det å kunne få kunstkritikk. Så trengs et hus, fordi Ida Lo Larsen og flere, de reiser ikke rundt på skoler, og det kan jeg grunnen godt forstå også. Det er mye mer komplisert enn å reise til et teater. Jeg tror også at for å kunne få foreldre og barn sammen til å oppleve god scenekunst, så trengs det et sted hvor man vet at man kan komme, hvor barna har lyst til å komme tilbake til. For der vet de at det skjer noe som er spennende og som er skapt for dem, og som kan gi en interesse for barn til å komme tilbake. Jeg heter Astrid Holen og er leder for sekretariatet for den kulturelle skolesekken. Jeg har lyst til å polemisere litt mot Rolf. Egentlig så kunne jeg gjort det på kontoret hjemme, men i Kulturrådet. Men når du sier at bestillingen er dannelse og læring i den kulturelle skolesekken, så sier jeg ja, det er det, og det er flott. For vi lærer hele tiden. Hva er læring, Rolf? Tror du det er bare det som er lært i pedagogikk på universitetet? Eller? Men det er jo, vi lærer jo hver dag, hele tiden. Det er liksom hva vi tenker på som er... Og at barn som er i utvikling mye raskere enn vi, at dette er et dannelsesprosjekt, selvfølgelig er det det. De skal jo utvikles og dannes, akkurat som vi skal. Men det går fortere for dem. Det var det første. Men jeg er enig med en ting du sier, og det er at vi skal være langt dristigere i den kulturelle skolesekken. Det skulle jeg gjerne ønske. Og vi skal spille vanskelige forestillinger, lette forestillinger, små forestillinger, store forestillinger, og kanskje også mer i scenekunst, og la elevene få være med i prosessen med det å lage teater. Jeg har lyst til å bare minne om at det er 800.000 publikummere der ute som er i den kulturelle skolesekken. Altså alle elevene i landet er 800.000 elever, og i alle skoler. Jeg skulle ønske at alle barn en gang i livet kunne oppleve en stor forestilling på Nationaltheater eller tilsvarende stort profesjonelt teater. Altså en gang, i hvert fall en gang i skoletiden, mener jeg. Og at de kunne oppleve en flott konsert i en konsertsal, og så videre. Og ja, nå ser jeg Elisabeth rope på meg. Jeg hadde egentlig lyst til å fortelle om at Nationaltheatret satte opp Brødrene Løvehjerte for noen år siden i den kulturelle skolesekken. En kjempesuksess som gjorde at skuespillerne ringte oss etterpå og sa at dette var det mest meningsfulle de hadde vært med på.